Endelig omsendt er vi klar igjen til å gjøre nye bravader fremfor store slem. En gullbare hist, en kassaskaptist. Det går med litt list, ja det så vidt sist. Men vi må ha planer, det er du fra før. Sånn at ingen aner hva pokker vi gjør. Vi slår til igjen, vi er tidens menn, som har mot i bröst och vett i panna, ja som en. Där ska det bli spel, för Benny och Kjell. Åh nej! När blir det kväll? Åh nej! Vi får en hotell. Men du får tycka bara.
levde på